Hei sånn, jeg heter Tobias. Og jeg heter Lotte, og nå skal vi vise dere litt rundt på campus. Og når du går opp til UiA, så blir du møtt av denne praktfulle fasaden. Nå har vi entret hovedinngangen og står på UiA sitt knutepunkt, nemlig Vrimdalen. Her er det masse sitteplasser og en kafé. UiA er knallgode på utveksling, og du kan reise over hele verden. Og her på Global Lounge så kan du få all den hjelpen du trenger, og du kan snakke med internasjonale studenter. UiA har sin helt egen bokhandel her på campus, hvor du kan kjøpe pensum og andre bøker. Nå står vi på biblioteket, og her kan det gå hvis du trenger pensum, eller hvis du vil ha arbeidsro. Dette er Norges beste kantine. I likhet med Vrimdalen, så er dette et supert knutepunkt for alle studentene på UiA. Og bak denne stygge døra, fordi det er koronastengt, så er det en perle av et utested. Det er Østsida, studentpubben, og her er det stand-up, konserter og masse fete arrangementer. Se her, nå står vi i UiA sitt TV-studio. Det er en av de dritkule fasilitetene som vi har her på campus, som brukes i forbindelse med undervisningen. Og i selve hjertet av campus, så har vi plenen. Her så er det sinnssykt koselig å henge om sommeren, og både Lotte og jeg, vi har masse gode minner herfra. Hvis du liker å stå opp 5 minutter før forelesing, så kan du faktisk bo i studentboliger rett ved skolen. Du kan jo bare se hvor nærme det er. Og rett bak UiA så har vi UiA Parken. Det er et sted hvor vi har basketbane og volleyballbane. Men vi har også en hel hinderløype bak i skogen her, og vi har lysløype og en egen tuftepark. Og ikke glem Akerbakke om vinteren! Hvis du er glad i å trene, så har vi faktisk et dritbra treningssenter her på campus, som til og med har badebasseng og klatrevegg. Recap! Vi starter det hele her, før vi beveger oss inn her. Så vi kutter deretter hit, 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 hit og hit, før vi gikk der. Og du skjønner greia? Alt er samlet på én plass. På takterrassen kan man slappe av i solen og titte rett ned på byen. Og hvis du har lyst til å se mer av Kristiansand by, så har vi en video på det også.